Vi er kjent med geometri i to dimensjoner. Så hvis vi ser på det planet her, så er jo det planet med x-aksen og y-aksen, så vi kaller det xy-planet. Og vi kan lage punkter. Nå bruker jeg en engelsk versjon av GeoGebra, så jeg skriver point, men du kan skrive punkt hvis du bruker norsk. Og så lager vi for eksempel punktet 1 minus 1, så vet vi at det er 1 bortover på x-aksen, og minus 1 langs y-aksen. Og med det samme vi holder på, la oss lage noen punkter til. La oss ta 4, 3, 4, 1, og 1, 1. Tilfeldigvis et parallellogram, ikke helt tilfeldig. Men det vi kan fortsette å utvide det her med, det er en tredje dimensjon. Så la oss si at vi kan faktisk se på tre dimensjoner i GeoGebra her. Så ser vi at vi har akkurat de samme punktene i et tredimensjonalt rom her. Og hvis vi ser på, vi kan faktisk gjøre sånn her, så ser vi på akkurat det samme som vi har på høyre siden her, der vi bare har 2D-grafikk. Så ser vi at vi har det samme i 3D-rom her, men vi har en ekstra akse, nemlig den Z-aksen, den blå aksen, som går her. Men det vi kan observere er at de punktene vi har laget, de har bare to komponenter, en x-komponent og en y-komponent. Men nå har vi også en tredje akse. Så det vi kan gjøre er for eksempel hvis vi tar det A-punktet her, og så legger vi på en tredje komponent, det vil da være Z-komponenten. La oss si at vi setter inn til å være 4. Så ser vi at det punktet popper plutselig ut fra det XY-planet, og nå ser vi ikke det punktet på 2D-grafikken lenger, fordi nå ligger ikke det punktet i det planet som den grafikken viser. Nå ligger det punktet faktisk litt ut av det planet. Men det vi kan gjøre er å sette den Z-komponenten, og sette Z-komponenten, til å være 0 igjen. Og da vil det falle tilbake på plass. Så alle sånne punkter i XY-planet kan utvides til å også inkludere en Z-komponent, hvis vi bare legger til 0. Og hvis vi legger til 0 som en Z-komponent, så endrer vi ikke på punktet i det hele tatt. Det punktet vil være det samme. Du bare representerer det som et punkt i tre dimensjoner, i stedet for et punkt i bare to dimensjoner. Så igjen, det er akkurat det samme punktet, det vil ligge på akkurat samme plass. Og vi ser at alle de punktene her fremdeles ligger på akkurat samme plass som de gjorde før, og det gjør de også her, men her er de bare visualisert i et 3D-rom. I neste video skal vi snakke litt mer om den teorien som ligger bak den ekstra tredje komponenten som vi har satt på her på alle punktene, uten å faktisk endre på punktet i det hele tatt.